Sunn og trygg mat produsert på en bærekraftig måte er etterspurt av norske forbrukere, og laks fra norsk havbruk er et slikt produkt. Dette fordi laks er en god kilde til omega-3, jod, selen og proteiner, og fordi produksjon av laks er en svært ressurseffektiv og klimavennlig form for matproduksjon. Havbruksnæringens utfordring er at norske forbrukere gjennom mange år har blitt fôret med såkalte etablerte sannheter som har gjort dem utrygge på laks. Men næringen er i stadig utvikling, og all norsk laks er i dag sunn og trygg å spise. Men alt kan alltid bli bedre, og Norgesgruppen og Lerøy ønsker nå sammen å gjøre det enklere for norske forbrukere å ta et sunt og trygt valg. Dette gjennom å lansere Gladlaks, et rent kvalitetsprodukt med 5 konkrete produktfordeler. Gladlaks skal aldri ha vært medisinert med antibiotika. Fôret til Gladlaks er 100% fritt for palmeolje, og Gladlaks får tilført 25% mer omega-3 gjennom fôret enn vanlig standard laksefôr. I produksjon av Gladlaks bruker ikke Lerøy kitinhemmere i kampen mot lakselus. Gladlaks er 100% sporbar. Ved å besøke gladlaks.no og taste inn sporingskoden fra emballasjen, vil man enkelt kunne finne ut hele historikken til akkurat det laksestykket man står med i hånden. Helt fra egg til ferdig produkt. Via gladlaks.no vil du ikke bare kunne spore din egen middag. Her vil du også få vite alt som er verdt å vite om produksjonen av gladlaks, hva den spiser, og livsløpet fra egg til butikk. Du vil kunne se hvordan fisken har det i en merd, få vite hvordan det jobbes med bekjempelse av lakselus, nullvisjonen på rømming og med miljøsertifisering. I tillegg til å være trygt og godt lakseprodukt, er også Gladlaks et forpliktende samarbeid mellom to store aktører som sammen er enige om tiltak som skal gjøre laks enda sunnere, enda tryggere og enda mer bærekraftig i tiden fremover. Vi har ingenting å skjule, men derimot mye vi ønsker å vise frem. Vi har et produkt vi er stolte av, og som vi ønsker å fôre flest mulig med via middagstallerkenen. Velbekomme!